Hejsan, jag vill snacka lite om evangelia kontra visdom och filosofi. Det är nämligen många som menar det att hvis du är klok och har insikt och kunskap så vill du för all del inte följa evangelia. Och det har de försovit rätt i. Hvis du då ikke er født på ny og har fått kjenne Guds rikes krefter. Det er folk som lurer på hvordan en kar som jeg, som faktisk er velutdannet både innenfor offentlig skolering, såsom høyskole, universitet og så videre, og bibelskoler og alt dette greiene her. Og samtidig så har jeg også mye praktiske evner, som er selvlærte. Jeg har en relativt høy IQ. Og hvordan kan en person som meg, som også har opplevd masse motstand og vanskeligheter og sorg og savn, og tapt omtrent alt jeg skulle hatt i dette livet, både når det gjelder familie og økonomi, hvordan kan jeg fortsette å forkynne det samme som jeg forkynte når jeg var 17, 18, 19, 20 år gammel? Har jeg ikke vokst? Jo da, har vokst. Men Jesus, han er den samme i går og i dag, ja til evig tid. Bibelen forandrer seg ikke. Og det var noe jeg bestemte meg for når jeg var 15 år, nesten 16 år. Så var det at jeg ble født på ny, jeg ble forandret. Jeg hadde enormt sterke opplevelser med Gud. Jeg ble faktisk tatt ut av kroppen i påsken 1983, når jeg var på leirstedet Fjelltun nede i Flekkefjordsdistriktet i regi av NMS. Og ikke så lenge etterpå så reiste jeg til Frankrike og gikk på gymnasiet der, og det var ikke hvem som helst ble tatt ut for å være med i den norske seksjonen i Rouen. Så jeg var jo en toppstudent fra Norge, og jeg var toppmotivert, jeg snakket godt for meg allerede i 16-årsalderen, og søkte og kom inn der. Vi var fem stykker, fem norske unge menn som reiste ned til Lycée Corneille i Frankrike for å studere der, gå på fransk gymnas, og det gjorde jeg altså ett år, vel å merke. Og mens jeg var der så fant jeg ut at jeg var jo født på ny og frelst. Jeg hadde gitaren med, jeg hadde Bibelen med selvfølgelig, jeg hadde med et par norske kristne kassetter, musikk, lovsangskassetter. Og jeg hadde en sangbok som heter Rop det ut, som ble brukt mye innenfor lutherske miljøer i den tiden. Og mine romkammerater, de var stort sett ateister, og det samme var omtrent alle i miljøet rundt meg der på skolen i Frankrike. Og det var mange som likte å grille meg og stille meg mot veggen. Og det ble veldig vanlig at disse andre nordmenn gikk ut, og i begynnelsen var det drikking, gå ut og drikke øl. Og etter hvert så ble det andre ting de holdt på med, som jeg ikke skal avsløre for mye av, men det var ganske triste utvikling, hva de holdt på med. Så jeg satt hjemme og leste Bibelen på sovesalen. Jeg endte opp ganske raskt med å få en sovesal for meg selv, og så kom der inn en norsk student som var i tredje årsklasse, årskullet, kom inn og bodde der med meg, og han ble frelst etter kort stund. Så, og der satt jeg og leste Bibelen omtrent hver kveld i et par, tre timer. Og den visdommen som jeg fant der i skriften, og den overbevisningen som jeg fant når jeg leste Bibelen. Jeg tror jeg leste Nytestamentet tre ganger i løpet av et par måneder, og så måtte jeg gå over til Gamle Testamentet også for å ha litt mer å jobbe på, litt mer å fordøya. Men det som jeg leste der, det er det som danner grunnlaget for det jeg tror på den dag i dag. Jeg har studert enormt mange filosofier og religioner og kulturer, både i bokform og ved å faktisk
gå inn og besøke kulturene og være en del av dem og se det fra innsiden. Men la meg få lov å si litt om hva Kristus evangeliet handler om i forhold til dette med menneskelig visdom og filosofi og vitenskap osv. Første Korinterbrev, kapittel 2, der står det: Og jeg, brødre, da jeg kom til dere, kom jeg ikke med fremragende talekunst eller visdom da jeg kunngjorde Guds vitnesbyrd for dere, for jeg bestemte meg for å ikke vite noe blant dere uten Jesus Kristus og ham korsfestet. Jeg var hos dere i svakhet, i frykt og stor beven, og min tale og min forkynnelse var ikke med lokkende ord fra menneskelig visdom, men i åndens demonstrasjon og kraft, for at deres tro ikke skulle være basert på menneskers visdom, men på Guds kraft. Likevel taler vi en visdom blant dem som er fullkomne, men ikke den visdom som tilhører denne verden eller denne verdens fyrster, det som blir til intet. Men vi taler Guds visdom i et mysterium, nemlig den skjulte visdom som Gud før verdens begynnelse bestemte til vår herlighet, som ingen av denne verdens fyrster har kjent. For hadde de kjent den, ville de ikke ha korsfestet herlighetens Herre. Men som det står skrevet, det øyet ikke har sett, og det øret ikke har hørt, det som heller ikke har kommet opp i menneskets hjerte, det som Gud har gjort i stand for dem som elsker ham. Men Gud har åpenbart det for oss ved sin ånd. For ånden ransaker alle ting, ja, også Guds dybder. For hvilket menneske kjenner det som hører et annet menneske til, foruten menneskets ånd som er i ham? Slik er det heller ingen som kjenner det som hører Gud til, uten Guds ånd. Men vi har ikke mottatt verdens ånd, men den ånd som er av Gud, for at vi kan kjenne det som fritt er blitt gitt oss av Gud. Dette taler vi også om, ikke med ord som menneskelig visdom lærer, men med ord som Den hellige ånd lærer, ved at vi sammenligner åndelige ting med åndelige ord. Men det naturlige mennesket tar ikke imot det som hører Gud til, som hører Guds ånd til, for det er dårskap for ham. Han kan heller ikke forstå det, for det bedømmes åndelig. Men den som er åndelig, dømmer alle ting. Men selv blir han ikke dømt av noen. For hvem har kjent Herrens sinn, så han kan undervise ham? Men vi har Kristi sinn. Selvfølgelig, spesielt når jeg var nyfrelst som 16-åring, og før den tid òg, så tenkte jeg jo ofte gjennom at ok, det er jo ikke sikkert at det som jeg er vokst opp i og tror på, er det rette. Og jeg er vokst opp innenfor statskirka, som jeg kalte det, lutherske, norske statskirkesystemet, og med bedehus og misjonsselskaper osv. Og det er klart at når jeg begynte å lese Bibelen når jeg reiste til Frankrike, jeg dro til Frankrike når jeg var 16 år, alene, og gikk på gymnaset der nede, ganske heftig, da leste jeg jo Bibelen flere timer daglig, dvs. På kveldene, og innså at kristendommen og Jesus var noe helt annet enn det jeg var vant med, og det jeg trodde og hadde blitt opplært til. Og det som er typisk når du er innenfor en religiøs sammenheng, enten det nå er innenfor statskirke eller frivillige organisasjoner osv., er at en gjerne har en andakt, og at en finner fram et par vers i Bibelen, og så taler en ut ifra det. Å, så flott og fint dette var. Men når du leser Matteus evangeliet fra kapittel 1 til og med kapittel 28, for eksempel, og så Markus fra kapittel 1 og til og med kapittel 16, og så videre, sant? Når du leser hele greia om og om igjen, så skjønner du plutselig en helt annen sammenheng. Og etter hvert som du leser det, så skrelles det av mer og mer, hva skal vi kalle det da?
skylapper, sånn som hestene har, for ikke å se til sidene. Vi har altså vokst opp med masse skylapper, vi har vokst opp med masse mottatte tankemønstre, som vi tror er kristendom og bibelsk. Så det er klart at jeg ble veldig fort klar over, som 16-åring, at statskirka har ingenting for seg. At staten ikke har noe som helst med Guds rike og Guds menighet å gjøre. Så jeg bestemte meg allerede da at jeg skulle kvitte meg med mitt medlemskap i statskirka. Jeg ble pinsevenn i Frankrike, og ble døpt rett før jeg fylte 17 år. Som troende, med full neddykkelse i Église Evangélique i Rouen sentrum i Frankrike, i Normandie. Og når jeg kom til Norge, så lurte folk på om jeg var blitt helt gal, for alle mine venner var jo innenfra lutherske miljøer, men omtrent alle av dem har blitt døpt som troende i etterkant, både familie og venner. Eller tatt avstand. Så, men jeg fant ut at det som jeg leste, i, spesielt som 16-åring, når jeg var i Frankrike alene, og leste og leste og leste og leste, så fant jeg ut at dette er jo noe av dem, altså dette er jo den mest fantastiske filosofien jeg har vært borti. Og jeg vet virkelig at kristendom er i tillegg så hadde jeg jo sterke åndelige opplevelser med vår Herre, og har hatt det fortsatt, men jeg hadde det også veldig klart tydelig der og da. Så, sånn at for meg har det aldri vært et alternativ å tvile på Jesus, og begynne å lete rundt litt andre ting. Så selv om jeg da har studert masse på universitetsnivå og så videre om andre religioner og filosofier, så har det aldri falt meg inn å svikte Bibelen og evangeliet. Så kan jo folk tro at jeg er en meget enkel sjel som forkynner det gode gamle evangeliet, og det er jeg veldig stolt over at jeg gjør. Så kan de heller forsøke seg med New Age-filosofier og blande inn all slags rare greier. Jeg gjennomskuer de med en gang, og vet det at uten Jesus, uten korset, uten blodet, uten ånden, uten sannheten, veien og livet, som jo er Jesus, så er det ingen annen vei til Gud og til herlighet og til frelse. Så derfor kommer jeg til å fortsette. Selv om jeg har enormt mye kunnskap om gamle historiske sivilisasjoner og kultur og alt det greiene jeg har lest, jeg har satt meg inn og sett på det i åravis, og det er veldig mye fascinerende, men likevel så overstyrer ikke det Bibelen. For meg er Bibelen ledesnoren, rettesnoren for liv og lære, og så enkelt er det. I Jesu navn, Gud velsigne deg, amen.